Jeg vil også benytte anledningen til å takke for en meget god og innsiktsfull diskusjon, også med en del konkrete innspill som jeg absolutt skal ta med meg i det videre arbeidet. Når det gjelder påvirkning i FN-sammenheng, så har vi jo, er jo vår FN-ambassadør i New York en av de mer kunnskapsrike når det gjelder situasjonen i Eritrea, og har et sterkt engasjement her. Vi følger opp også spørsmål om å legge press på eritreiske myndigheter knyttet til ytringsfrihet, dette med tilgang for humanitære hjelpearbeidere. I dag så er det jo færre og færre organisasjoner som faktisk har tilgang, i hvert fall utenfor Asmara. At store deler av landet har vi ikke noe full oversikt over den humanitære situasjonen. Når det gjelder eritreiske flyktninger, så jobber vi jo nært med UNHCR, høykommissæren for flyktninger. Regimet står oppe i en svært krevende situasjon. Det er jo de som da vil mene at dette nå også vil føre til et regimeskifte, for det er såpass sterke krefter i Eritrea selvsagt, som da har den humanitære krisen veldig tett innpå seg. Når enkelte tall viser at borti 60% av folket er underernært, så sier det noe om hva vi står overfor. Så det vi vil gjøre er også da følge opp ifra ambassaden i Khartoum, Sudan, situasjonen i Eritrea. Det er da Khartoum-ambassaden som nå er sideakkreditert til Asmara etter at vi nedla ambassaden. Men vi vil også gjennom Afrikansk union og vår ambassade i Addis følge med sammen med FN-delegasjonen i New York og fra Khartoum på eventuelle muligheter for at Norge kan være med å styrke dialogen i regionen. Nå er det slik at man har trappet ned den norske bistanden til Eritrea. Det er jo som en følge også av at man nedla ambassaden, og ikke minst på grunn av den situasjonen som er knyttet til menneskerettighetene der. Men jeg antar at jeg har da Stortingets støtte for da å også bidra humanitært med humanitære bidrag hvis det er slik at det gir seg anledning at det er, fordi en humanitær situasjon er såpass alvorlig.